Hei, mitt navn Carl Oluf Venneberg. Jeg befinner meg på turné. Jeg i Moskva, og jeg skal spille med A-ha. Det jeg vil fortelle deg, det at det 15. desember så det søknadsfrist på Universitetet i Agder, rytmisk linje. Hvis du har lyst til å studere musikk, der det veldig bra miljø i lærerkreftene, godt studiemiljø, flotte fasiliteter, så vil jeg anbefale at du sjekker ut Universitetet i Agder. Husk søknadsfrist 15. desember. Lykke til!